Immiflex med D-vitamin aktiverer immunforsvaret og hjelper deg å holde deg frisk nå som helsen er truet. I løpet av 25 år er det investert over 1,5 milliard i forskning som viser at Immiflex er det eneste beta-glukanprodukt på markedet med dokumentert effekt og som er trygt å bruke for voksne og barn. En kapsel daglig gir full effekt innen 3-5 dager. Kun kroner 199 for en måneds forbruk. Bestill nå hos Visjon.